Skal du hente vaksine da? Jeg skal hente vaksine til Sentrum legesenter, så nå er vi klare. Nå har vi lagt inn på hjemmesiden at vi har vaksine til disse unge i risikogruppen. Og så skal jeg si på telefonsvareren at vi skal komme i gang med å vaksinere de unge i risikogruppen først og fremst. Yes, og nå må jeg gi Birgit en klem. Vi pleier å gjøre det. Vi gjør det når vi har Så flott da, så nå er hele greia her. Ja. Både, ja, men sprøyter og spiser, da skal jeg ikke få det. Har vi fått nok, ja? 200 til sentrum legesenter. Er det mulig? Ja. Sånn! Flott, altså! Er alle i risikogrupper på legesenter dere som blir vaksert nå? Ja, vi har jo dessverre ikke sånn uttrekk fra datajournalen vår at vi vet helt sikkert det. Men vi regner jo med at våre pasienter er såpass oppegående at de kontakter oss. Så vi prøver å vaksinere på dagtid, sånn i ro og mak nå, noen dager fremover. Og det tror jeg vi skal klare. Vi har jo ikke fått så alt for mange vaksiner. Som smittevernlege er jeg jo veldig redd for å forfordele i mitt eget legesenter, så vi har vel heller fått litt for få til vårt legesenter, tror jeg. Og vi har fått den også, ikke sant? Jo. Flott.